Men hvis man skal snakke om at Sarpsborg akkurat har solgt Henrik Meister, jeg lurer på hvor mye han går for. Hengesetter. Tar det for en skuld, ass. Han leverer alltid bare nå, uansett. Ja. Yes, der kan vi gå... 2,50? Ja, faktisk, men jeg tror de har en som er opp mot 100 mil der også. 100%. De selger to spillere i løpet av sesongen for 100 mil. Ja, det er jo... Det er sinnssykt. Tidens overgang, ja. Da snakker, ja, vi faktisk glimt budsjetter. De har faktisk det. De har faktisk fått det til neste sesong. Altså, de selger faktisk Henrik Meister og Sondre Ørjasæter, og så er de plutselig... De har 200 mil. Ja, de har 200 mil.